Ja, dette en stor dag. Det må jeg si. Min bakgrunn før jeg begynte helsedirektoratet for 3 år siden at jeg har jobbet i skolehelsetjeneste og også helsestasjonstjeneste i 10 år som helsesøster. Jeg har jobbet på en stor skole hvor det var med over 1000 elever, hvor det var mange elever med store utfordringer, hvor vi hadde en styrket skolehelsetjeneste med tilgjengelighet hver dag. Jeg har også jobbet i liten skole med 160 elever og var tilgjengelig en halv dag. I mitt masterstudie, som Ellen nevnte, og det var i helsefremmende arbeid, så gjorde jeg en aktiv aksjonsforskning inn i en skole som ikke hadde etablert samarbeid enda, og var med inn og påvirket og utviklet et samarbeid. Det litt om bakgrunnen. Så det dette med samarbeid, for jeg veldig opptatt av samarbeid, og jeg mener, jeg har mye erfaring med det, jeg har også forsket på det, undersøkt, søk på litteratur, det lite forskningslitteratur på nettopp dette med samarbeid og hva det kan bety. Men retningslinjen har blitt veldig tydelig. Nasjonalfaglig retningslinje for skolehelsetjenesten, den har flere områder med flere anbefalinger. Jeg skal ha i dette foredraget snakke mest om samhandling med skole, men som dere ser i denne blomsten, så skal den også handle om eller handler den også om helseundersøkelse og helsesamtale med 4 anbefalinger der. Andre overgripende tiltak, der det 5 anbefalinger. Vold og overgrep og omsorgssvikt også tydeliggjort i retningslinjene for skolehelsetjenesten. Oppfølging ved behov og målrettede samtaler og hjemmebesøk, der 2 anbefalinger. Så ser dere den prikken i midten, der det samhandling med skolen med hele 12 anbefalinger. Så dette har vi tydeliggjort. Her det 3 overordnede retninger. Lovverk, vi har hørt veldig mye om lovverk, men jeg har lyst til å gå litt gjennom det også. Når det gjelder forskrift om kommunens helsefremmende og forebyggende arbeid i helsestasjon og skolehelsetjeneste, så står det. Det et krav om at tjenestens tilbud skal omfatte samarbeid med skolen om tiltak som fremmer et godt psykosocialt og fysisk lærings- og arbeidsmiljø for elever, og bistand i undervisning, i grupper, klasse, foreldremøter. Så står det i den grad skolen ønsker det. Man skal også i samarbeid med skolens personell, elever og foreldre skape en helsefremmende skole gjennom å fremme et godt lærings- og arbeidsmiljø med hensyn til helse, trivsel og sikkerhet. Og det gjelder hele skolemiljøet, både det fysiske og psykosociale, inndørs og utendørs. Det omfattende. Dette skolehelsetjenesten sitt lovverk. I opplæringsloven paragraf 9a, som skolehelsetjenesten skal kjenne til, men det skolens lovverk, det den de forholder seg til, står det. Alle elever i grunnskoler og videregående skoler har rett til et fysisk og psykosocialt miljø som fremmer helse, trivsel og læring. Så vi jobber egentlig med, altså vi i samme retning. Og det som også, nå det jo en del som skjer rent lovmessig, for jeg sa jo at vi skal tilby samarbeid hvis skolen ønsker det. Nå har det kommet et nytt lovforslag da, i opplæringsloven, at skolen skal samarbeide med relevante kommuner, tjenester om vurdering og oppfølging av barn og unge med helsemessig, personlige og sosiale eller emosjonelle vansker. Altså at vi skal samarbeide om individer. Men det står også i høringsnotatet at dette også gjelder på systemnivå. Det er jo ikke noe som jeg vet at enda, det et høringsforslag, men spill inn behov. Og dette med systemsamarbeid, det skal jeg nå gå litt mer inn på. Det viktig når det gjelder skole- og skolehelsetjenestesamarbeidet. Det også politisk forankring når det gjelder skolehelsetjenesten. I Stortingsmelding 26 står det blant annet, på skoler der skolehelsetjenesten tilgjengelig, øker den proaktive og universelle jobbingen mot alle elever. Altså det vist. Samarbeidet blir bedre, og de gir større mulighet til å delta i skolens planlegging. Målsettingen da, med nasjonalfaglig retningslinje for skolehelsetjenesten,
den egne anbefalingen. At man skal, bør, her bør brukt, men husker dere, det var en sterk anbefaling. Ha et systemrettet samarbeid med skolen. Og det er for å sikre elevene et godt fysisk og psykosocialt miljø. Altså skolehelsetjenesten kan bidra inn. Vi må huske, skolen, lærerne er de viktigste for elevene. Vi er en liten brikke, men vi kan bidra inn. Skolehelsetjenesten bør ta initiativ til et samarbeid og bidra til å utarbeide samarbeidsrutiner og felles planer. Og skolehelsetjenesten bør delta i skolens arbeid med å planlegge tiltak både på universelt, gruppe- og individnivå. Det er målsettingen. Så ser dere samhandling med skole, altså det er 12 anbefalinger. Hva kan vi samarbeide om? Jo, alle de 12 anbefalingene som er beskrevet her, som er tegnet inn med disse sirklene, det er områder skolehelsetjenesten kan samarbeide med skolen om. Det er å få oversikt over elevpopulasjonen. Det er veldig variabelt hvordan elevgrunnlaget er på de ulike skolene. Man skal tilpasse arbeidet i tråd med det. Vi skal tilby undervisning. Altså, vi ønsker jo en barne- og ungdomsgenerasjon som er i stand til å ivareta sin egen helse. Da må de få kunnskap. Det kan vi være med å gi dem. Empowerment. Det skal tilbys besøk på helsestasjon for ungdom. Men det skal ikke erstatte seksualundervisning som skal gis i tillegg. Foreldresamtaler kan vi bidra med inn i. Det står kosthold, men det gjelder også kantiner. Hvis vi ser at kantinene kanskje ikke har, dette er ikke helt ideelt, så kan vi være med å påvirke og si noe om det også. Psykosocialt miljø. Elever med to hjem, tilby et gruppetilbud der. Egen anbefaling. Det er egen anbefaling om fraværsoppfølging. Og i regelverket til skolen så står det også at skolen anbefales å samarbeide med skolehelsetjenesten hvis elever har stort fravær. Fysisk aktivitet. Legge til rette for at elevene kan gå til skolen, samarbeide med skolen om det. Hvordan kan vi tenke muligheter for det? Dette med oppfølging av tobakk, alkohol og rus. Vi har ganske god oversikt, jeg sier vi, men skolehelsetjenesten kan ha ganske god oversikt over tilbud. Førsteklassesamtale, åttendeklassesamtale, altså samarbeide, planlegge, når er det lurt å gjøre det? Hvordan skal vi få innkalt disse, informere lærere? Ikke sant? Dette er områder det er sentralt å ha et samarbeid med skolen. Ok, hvordan skal vi få til det samarbeidet? Skolehelsetjenesten består kanskje av én person. Skolen er ganske stor. Så det å ha regelmessige møter med skolens ledelse og pedagogisk personale, det er en anbefaling. Og det står også at på de skoler hvor ikke det allerede er, så bør man prøve å få det til. Hvorfor er det viktig? Jo, vi trenger et felles verdigrunnlag. Hva er verdigrunnlaget på skolen? Vi må vite det. Skolen må vite det, og skolehelsetjenesten. Vi må samarbeide om det. Felles forståelse av begreper. Pedagogisk personell og helsepersonell snakker ofte kanskje ikke helt samme språk. Vi må avklare hva er det vi egentlig mener med dette. Avklare roller og ansvar så ikke vi går i veien for hverandre. Noen ganger så kan vi liksom, kanskje gjøre litt for mange ting. Men vi må sikre at vi avklarer hvem er det som har ansvar for dette. Og dette med kjennskap til hverandres regelverk. Skolehelsetjenesten bør også delta i skolens planleggingsdager. Skolens ressursteam. I møte med rådgivere. Sosiallærere. Ikke minst, jeg hadde egentlig lyst til å utheve dette, og det er veldig i tråd med det som har vært sagt tidligere i dag også, elevrådsmøter. Altså samarbeide med elevrådet. Husk på, de er demokratisk valgt fra alle klassene. Få til en god dialog med elevrådene på skolen. Og delta i foreldremøter. Og fora om frafall i videregående skole. Altså at man... jo mer vi vet om hva vi skal gjøre for at elevene skal bli på skolen, jo bedre.
Hvorfor det så viktig da å få til dette samarbeidet? Jo, både skolen og skolehelsen skal jo fremme elevenes helse, trivsel og læring. Det står jo i forskrift, og det står i loven. Vi har altså et felles mål, men sånn som det nå per i dag, så har vi ulik forpliktelse til samarbeid. Et samarbeid som bygger på struktur, tydelig arbeidsfordeling, gode rutiner med rolleavklaring, har større mulighet til å fungere enn når samarbeidet tilfeldig og personavhengig. Hvis det en som jobber i skolehelsen, som man kanskje ikke synes at den personen sånn helt kul, det kan jo hende, så kan man faktisk reservere seg kanskje da, for å få til et samarbeid. Men hvis det struktur på at vi skal samarbeide, så må vi gjøre det. Da ikke det noe argument. Det mange fordeler med å ha faste møter. Da kan man få avklart ting man vet at neste uke da møter jeg jo de, da kan jeg få avklart det da. Vi skal også samarbeide med håndtering av helsemessige problemstillinger som står i veien for læring. Da jeg jobbet i skolehelsetjenesten, så spurte jeg alltid elevene, det du forteller meg nå, hvis de kom til skolehelsetjenesten, hvordan påvirker dette skolehverdagen din? Hva skal til for at du klarer å være på skolen når du har det sånn? Hvem kan vi involvere nå? Foreldrene dine, læreren din, rådgiver? Mye kunne løses veldig enkelt ved å involvere de riktige personene. Som sagt så har jeg da gjort et aksjonsforskningsprosjekt på en skole. Så dette, dette jo på bakgrunn av at jeg har fulgt av skolen over tid, underkant av et halvt år. Så det det jeg fant, det mine funn i den masteroppgaven. Og det som sagt lite forskjell, men ja, ingen ansvarlig for samarbeid i skolen, og det var veldig tydelig i denne skolen. Både rektor og skolehelsen var veldig positiv til samarbeid, men likevel kunne det være et hinder å få til disse tverrfaglige faste møtene. Skolen en veldig travel organisasjon. Det betyr at man har det travelt, det skjer noe hele tiden. Så det å kanskje ha faste møter gjør at jeg i hvert fall sånn at når jeg har en avtale, så prøver jeg å følge den. Men hvis ikke jeg har det, så flyter det fort litt ut. Jeg så også at positiv holdning til samarbeid, det fremmer samarbeidet. Og en synlig tjeneste som tar initiativ og beveger seg faktisk ut av kontoret. Ut i skolen, deltar i lunsjen til lærerne, deltar i kantina, er med på møter. Det var positivt for samarbeidet. Geografisk nærhet mellom skolehelsetjenesten og samarbeidspartneren i skolen, det kan fremme samarbeidet. Og der jeg var det kanskje et hinder, for det var veldig, veldig stor avstand. Det som også kom frem var at tverrfaglige møter, det førte til økt kjennskap til hverandres kompetanse. Det ga mulighet til et felles verdigrunnlag. Og det som også skjedde var at det fremmet inkludering. Man fikk lyst til å samarbeide mer, for dette var jo veldig nyttig. Ja. Da har vi snakket mye om dette med samarbeid. Og jeg har lyst til å bare si litt, for vi skal samarbeide om et helsefremmende miljø. Helsefremmende skole. Helsefremmende arbeid jo en prosess hvor mennesker får mulighet til å få kontroll over, altså ved å få kunnskap, og forbedre sin egen helse. Jeg tenker dette viktig å tenke på nå, at vi må jobbe ut for å øke kompetansen hos ungdom, slik at de kan ta vare på seg selv. Og det å jobbe med strukturer når det gjelder helsefremmende arbeid, med systemene, det det viktigste grepet i helsefremmende arbeid. At man ikke skal se individet isolert, men som en del av en sosial tilhørighet. Og det i skolen. Det liksom der man lever livet sitt, at man kan gjøre mest når det gjelder helsefremmende arbeid. Og i 86 så var det et paradigmeskifte med hensyn til Ottawa-charteret, hvor man har begynt å tenke fra individ til gruppe, fra sykdom til å tenke hva skal til for å fremme det friske. Og det den dreiningen vi har tydeliggjort i retningslinjene for både skolehelsetjenesten og helsestasjonstjenesten. Takk for meg.